Kim, Hotel Cæsar er jo nå oppe i episode nummer 2500. Et veldig et imponerende antall episoder. Ja. Hva tror du det sier om serien? Det sier i hvert fall at den flink til å oppdatere seg i takt med den verdenen den en del av. Det kanskje den ene aller viktigste faktoren for hvorfor det har kunnet overleve. Du har jo selv vært med i flesteparten av årene serien har gått. Hvor lenge kunne du tenke deg å fortsette med det? Wow, det helt umulig å si, men jeg har egentlig bare sånn en leveregel, og det det at det skal være gøy. Og jeg har hatt det mye gøy på Cæsar, og hvem vet, kanskje jeg kan ha det gøy her mange år til. Vi får se. Gjennom alle disse årene så har jo du i data en rekke jenter, kvinner på TV-skjermen. Mm. Vet du hvor mange du egentlig har kysset på TV? Ikke peiling, det vet ikke. Hvem den flinkeste til å kysse på Cæsar-settet? Det meg. Helt klart. Det motsatte kjønnet? Det kan jo ikke jeg, det må du spørre dem om. Må jeg spørre til slutt hvordan din kone reagerer når du spiller inn de heteste scenene på Cæsar? Jeg og min kone traff hverandre jo på dramaskole. Så hun er skuespiller selv, så hun vet jo hva dette her for noe. Det hadde kanskje vært verre hvis hun var, elektriker eller noe sånt.